Skål, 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 tu par mani vecākais. Es piedzīvu teva trādnes, no miršu tu palik. Skål, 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 es no miršu tu palik. Alutiņi vecais brāl, tu par mani stiprākais. Skål, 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 tu par mani stiprākais. Tu varēji vīrus gāzt, mucais fondi ārāspēr. Skål, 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 mucais fondi ārāspēr. Jo mer dragen drakk, jo sovnere han ble. Han sovnet og Gudrili strakk ut. Den dragen tenner. Og laget et kjede av dem. Gudrili strakk i kjeden til Ingeborg. Og prinsessen ble frisk med dag. Alle folk på Borg ble lykkelige og arrangerte et stort bryllup. Om kvelden satt de nygifte i høvdingens hus og spiste kveldsmat. Vokslys var tente og stemningen var veldig romantisk. Plutselig begynte vinden ute å hyle beige. Og tredokkene bøyde seg. Håkig, tre. Gudrili og Ingeborg ble redde og begynte å skjelve. Gudrili spurte med skjelvende stemme. Hvem er der ute? Og ute brålte noen. Snart får du vite hvem!